Og så ser vi om vi ikke skal gå inn i avslutningsnummeret på Chateau Neuf. Det gjør vi. Folkens. Dere, vi har en litt eldre herremann blant oss her i kveld. Yngvar er 50 år. Stopp! Kom da! Dere... Dere skjønner at Yngvar, han liker å ha masse folk i bursdagen sin. Nå har vi 1000 stykker her. Men han er ikke helt fornøyd. Så vi er nå inne direkte på NRK, på Alf Damle P's program. Tror dere det? Har du et kamera? Du har sett et sånt kamera før? Ja. Og du og jeg, hvis jeg må kapre deg faktisk, vi skal ut i en bil her nå, og rett opp i studio til Alf Damle P. Så dere får bare fortsette å overta publikum her, men vi har litt dårlig tid. Sånn, gamle mann, tar du mikken min. Sånn, da springer vi. Ha det godt, folkens. Ja, ja, kom igjen. Ja, riktig god tid. Ja, kjære publikum. Gratulerer. Og da, hvis vi fortsetter å klappe litt, så klapper vi for en 50-åring. Yngvar Numme. Ja. Det var flott, Leverd Kunstrøm. Dette gikk jo på skinner. Ja, nå ble det litt bleik om nærmest, så jeg. Ja, han var litt rar i øya. Jeg tok den der ned på teatret, men nå kan du få låne den. Takk. Ja, men... Får den pent brukt tilbake i morgen. Ja, jeg vil gjerne ha den, for jeg trenger den i 50 år til. Yngvar Numme, vær så god og ta plass. Ja, takk skal du ha, Tor Erik. Ja, takk. Takk for jobben. Fortjene en applaus for innsatsen. Ja. Beklager bortførelsen. Ja, jeg må si at jeg, nå fikk jeg sjokk, og jeg føler meg virkelig beæret. Dette her var helt utrolig. Jeg hadde ventet at du skulle bli sint. Nei, nei dette her ser jeg som en stor ære. Og, det er nesten grineren på meg. Nei, men det må du ikke begynne med. Jeg har begynt på TV, men aldri sånn. Da begynner jeg også. Ja, det. Hva skal vi snakke om nå, tror du? Nei, det er opp til deg. Jeg har nervøs, jeg, skikkelig, ja. Har du nerver? Nå har jeg nerver, ja. For jeg pleier alltid å være godt forberedt. Og nå er jeg totalt uforberedt. Hva skal du ha? Du kunne jo egentlig ha vært grønnsakshandler, du. Hvis livet hadde fart pent med deg. Ja, jeg kunne faktisk vært det. Jeg har en brukbar sånn gartnerstart, ja. Men, i hvert fall å selge tomater og agurker og sånt. Da. Ser du fortsatt forskjell på tomat og åkerø? Åkerø og eple. Riktig. Ja. Går du videre? Ja, ja. Men så ble det da Rex-band. Rex-band, ja. Mm. Og det var begynnelsen på Disse Tunes. Ja, det var begynnelsen på Disse Tunes, ja. Ikke gjenta etter meg det her, siden du skal da gå litt videre, du, da, vet du. Det er sånn vanlige intervjuer. Ja, vel, ja. Ja, det var begynnelsen på Disse Tunes. Ja. Og hvor lenge har Disse Tunes vært arbeidsplassen din? Ja, nå, vi begynte i 59, da. Så det er jo 35 år. Og 35... glade år, må jeg si. Selvfølgelig opp og ned har det vært, men nå er det bare moro og gøy. Og... Kongelig hoffleverandør av humor til det norske folk. Ja, vi har bidratt med en del humor gjennom årene. Vi har det, og det er vi stolte av og glad for, og klart. Og, ja, vi har hatt et bredt og greit publikum. Vi opplever jo det at for noen år siden så hadde jeg en intervju med en journalist, og han var ganske ung. Og så spurte jeg da, hvorfor i all verden er du liksom, se på oss, du som er så ung? Så, jo, jeg var glad i Ratata, sa hun. Og det er da, tross alt Ratata-serien, den er jo da
over 30 år gammel. Så da liksom fikk et nytt publikum da, ikke sant? Så nå finner vi ut at vi kanskje må lage en ny barne-tv-serie for å skaffe oss nytt publikum hele tiden da. Mm. Det er jo kanskje ikke så dumt det. Nei, det er ikke dumt. Vi er jo opptatt av arbeidsplasser og av positiv vinkling på Norge. Dere skaffer mange arbeid. Ja, vi har jo en del som er ansatt hos oss og reiser rundt. Og, men så har vi da også tross alt en del arbeidsgivere hver kveld også da. Publikum? Ja, publikum, ja. Som, som er det viktigste. Som, ja. Vi har regnet litt på det, og til tider så sysselsetter dere, altså Dizzytunes, 50 personer. Ja. Det er ingen liten bedrift det. Neida, det er ikke det. Det henger han strømmer inn? Ja, det gjør det. Og strømmer ut. Hvordan får du til det? Det er ikke vanskelig. Nei, det er bare å ta telefon til ligningskontoret, det så forsvinner en del der. Ja. Men det er jo dyrt å drive med dette her også. Da. Det er jo det vi har mange ansatte som sier. Så, men vi har det godt. Klager ikke? Nei. Nei. Føler du at du blir tatt alvorlig i det yrket du holder på i? Ja, det gjør jeg. Jeg føler det, for i hvert fall blant bransjefolk, så føler jeg det. For vi, det er ikke lett å drive med humor, det er ganske alvorlig egentlig. Og jeg føler at vi er respektert, absolutt. Det må jeg si. Og det, jeg er glad for det. Tok lang tid. Ja. Bare humor, sier du? Nei, det er ikke bare, men det er jo litt alvorlig innmellom, og det er klart det, men en forskning skal gjerne ha litt kanskje flere fasetter, da, at man liksom har forskjellige innfallsvinkler, som at det er veldig moro i et nummer for eksempel å kunne få folk til å både få liten tår i øyekroken og le samtidig. Det har vi faktisk klart den gangen her, som jeg er glad for. Mm. Instruktøren Yngvar Numme? Ja. Han vil snille det frem, i stedet for å ville det frem, og det har gått bra hittil, det må jeg si. Strålende kritikker? Ja, instruktøren og regissøren får sjelden kritikk. Han gjør det, det spiller ingen rolle, det er liksom ensemble som får kritikk, det er artistene som får kritikk, og det, da vet jeg at det er... Men du har jo fått god omtale også som... Ja, da, nå og da så får man det. Ja? Ja, det er klart. Det er, som instruktør? Ja da, mm. Ja da, jeg er glad for det. Sportsidiot? Ja, til de grader, ja. Ja. Og så ser du på TV hele tiden? Ja, ser mye på TV. Sport spesielt, ja. For at ikke du da skulle få en pekepinn på hva denne kvelden skulle handle om, så måtte vi sabotere TV-en i garderoben din. Ja. Du sitter og ser på TV da, innimellom. Ja, hvis det er sport, så gjør jeg det, ja. Jeg gjør det. Røyke og... Ja, jeg drikker kaffe og røyker, ja. Mm. Ja. Et fælt liv. Det er fælt liv. Ja. Grusomt. Men kan du leve 50 år til med... Kaffe og røyk? Ja. Ja, jeg tror det. Jeg er også... Så når vi kommer og skal intervjue deg på 100-årsdagen, så sier du at takket være kaffe og røyk, så... Nei, da blir det nok mer en sånn litt hyggelig stemning. Mm. Da kanskje jeg kaller deg for... Var det Karl Marie Lefsen du heter, eller hva? Når forstod du selv at du hadde anlegg for å få andre til å le? Ja, det vet jeg, det er vanskelig å si, men jeg var med i et barneteater som 12-åring, og da gjorde jeg en låt, Bestemamma Ravn, Kurt Foss og Reidar Bø, og imiterte litt og sånn. Sikkert veldig dårlig imitasjoner en gang, men folk lo av meg, det gjorde de. Fordi det var bra, eller fordi det var tomt? Ja, det vet jeg ikke. Jeg vet ikke det, men det må jo ha vært noe med det da, siden det... Ja, kanskje det ler jeg meg for en del som er dum, men jeg tror at det var brukbart bra som guttunge, jeg tror det. Så det har jeg alltid hatt den der lille feelingen av at det er moro å glede folk. Jeg synes det er gøy. Det er gøy å få fram smilet, og det er gøy å se glade mennesker. Og jeg er veldig glad i mennesker. Ja, noen du spesielt vil trekke frem? Nei, generelt så er jeg glad i mennesker. Jeg er det. Jeg prøver å være positiv, og jeg synes helt ærlig at hver dag jeg våkner er en ny dag, og jeg er glad for. Jeg stepper ikke akkurat ved senga sånn, og synger og sånn, men jeg blir fornøyd og jeg er glad for den dagen jeg får. Og, men hvordan er det å gå på jobb i smoking? Nei, jeg går ikke på jobb i smoking. Jeg går på jobb i olabukse og vanlig tøy, da. Men arbeidsantrekket ditt er jo... Arbeidsantrekket er smoking, ja, på scenen, ja. Mm. Ja, det er jo greit, jeg synes det er litt ordentlig.
Blir det en rutine dette å stå på scenen? Nei, men tilbake til, så snart vi av, så er det røyk, kaffe og TV. Nei, altså det er... Og så bare fiser du ut på scenen, og så gjør du ting og vinner oss ut. Nei, nei, det er ikke riktig. Fordi at alltid så har du en liten pirring i deg, før du går på scenen. Og, hva hadde du i deg, sa du? Pirring. Upper 10, eller? Nei, herregud. Jeg vet ikke hva sykdom. En pirring? Ja, pirring, ja. Å, pirring, ja. Pirring, ja. Jeg vet ikke hva, ja. Ja. Og da... Vær så god og drekk. Ja, ta meg en pirring nå. Ja, det var ta en pirring, ja. Men du har en liten nerve i deg, altså. Mm-hmm. Mm-hmm. Og det er nå, absolutt. Jeg er ikke avslappet nok nå, men det er din skyld for at jeg ble kidnappet. Mm. Men når du da kom på scenen, så får du en stemning. Uansett, altså du har publikum, og det publikum, det løfter deg fram, vanligvis. Og det er inspirerende, og det er gøy, og det er moro, og du blir glad. Du blir glad av det, altså. Det hjelper enormt. Så, det er ikke noe rutine, det, altså. Ikke? Nei. Er det forskjell på... Og du lærer noe nytt hver dag. Jeg lærer noe nytt hver eneste dag. Du kan flytte komma derfra til dette, og plutselig så sier, ai, der lo de mer. Jeg satte komma der i stedet for der. Det er små, små marginaler det går på. Det er det du lærer, da. Det er veldig moro. Så du er ikke utlært enda i humor? Det kommer aldri til å bli det. Jeg føler meg faktisk ubrukt. Jeg gjør det. Jeg har lyst til å gjøre mye mer. 50 år og ubrukt? Ja, ja. Ikke dårlig det? Nei. Jeg er ikke ukjessa da. Jeg er ikke det. Det er du ikke da? Nei. Nei. Skal vi prate om privatlivet? Nei. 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 Da gjør vi ikke det. Nei. Hva er forskjell på norsk og svensk publikum? Ikke så veldig mye egentlig. Altså, jeg har en følelse av at et svensk publikum er litt mer musikalsk orientert, musikalsk rettet overfor ting som skjer musikalsk, fordi at det har med en tradisjon å gjøre at jeg med krogshow i gamle dager, med Swedance, med Gals & Pals, alle gruppene som sang rundt omkring, så det er litt mer musikalsk, men ellers er det veldig, veldig likt, altså. Kanskje nordmenn har litt mer selvironi, og det er det beste som er. De har jo massevis av selv. Er ikke forskjellen den at nordmenn synes at det er dumt med norske underholdningsgrupper som du har til Sverige og prater svorsk? Nei, det har ikke hatt følelsen av. Det er klart at vi hadde jo en del serier, ikke en del noen serier, hadde vi i Sverige, hvor vi måtte snakke svorsk. Fordi at når vi var der borte, så skjønte de ikke hva vi sa. Altså, det er helt naturlig, egentlig, for at... Hvordan snakker du når du står på scenen i Stockholm? Ja, taler så her, omtrent, så her, og så sier jeg... Nei, slapp av. Unifær og sånn. Du kan ikke stå og prate sånn. Jo, du må jo det. Det er ikke noe moro å sitte og fortelle en vits, ikke sant? Og som vanligvis i Norge så ler folk som søren, ikke sant? Og så sier du den samme visen i Sverige på norsk, så går du over huden og rett inn bakveggen. Da forstår du ikke, altså, det. Nei, det er logisk. Fordi at vi i Norge, vi har hatt svensk radio, vi har svensk TV 1 og 2 i mange, mange år. Du kan komme til Strømstad, så får du ikke Norge inn på kortbølgen eller noe omtrent, vet du. Vi hører ikke Norge, vi hører ikke norsk i Sverige. Så vi kan jo svensk, vi. Derfor kommer svenske artister til Norge og snakker greit svensk, og vi skjønner det. Vi er litt kloke også da, vi nordmenn, vet du. Det er jo det, vet du. Du, det er mange som har ønsket å gratulere deg på dagen. Og det kommer faktisk en gjest, helt fra Italia. Kan du tenke deg hvem det er? Fra Italia? Fra Italia. En herre. Ikke peiling. Fra Italia? Fiasko, tror han det. Fiasko, ja. Ja. Ja, det er nær venn, ja. Det er det. Ja, det er det. Ja. Ja. Kom igjen, Fiasko. Liten pakke, sa du. Ja, men i Italia er det alt så svært. Jeg tok med noe... Yngvar, jeg bare tok med sånn liten, noe sånn småttvis som jeg handlet på tekstfrien. Ja. På vei opp. Ja. Og den kan være veldig kjekk å ha på peiskylla eller på et eller annet. I alle fall så er det veldig kjekt å ha. Ja. Kan jeg få åpne? Oi! Da! Ja, så Yngvar! Ja, så gutt! Du har kommet i ballfellinga!
Ja, du skjønner at jeg begynte på tale til deg på bursdagen din da for en stund siden. Så jeg skulle forberede meg å begynne litt tidlig. Men etter hvert som jeg holdt på, så ble det en sang av det. Og ikke om deg da, men en slags låt om de som var liksom unge under den første rock'n'roll-bølgen på 50-tallet. Og som i dag da begynner å dra på året. Som fortsatt prøver å liksom være litt rocka da, men det ikke så lett å tviste når du har liksom skiveprolaps som en gammel jukebox. Så da tenkte jeg skulle ta den låta nå liksom. Og mens vi har da mulighet for full mundur, emmer og tøy og full pupp. Nå er det jubileum med gammel rockens venner. Da skinner det i brylkrem og perlehvite tenner. Alt er nytt og fint der det før var gammel amalgam. Skjevann står polert og klar for å trappa. Nå er den betalt, før var den rappa. I kveld er det overgangsalder og øl og bram. Og danser lumbago boogie, lumbago boogie. I båtform og muggi, båtform og muggi. God gammel dag, gammel bil for alle biller. Spill i gammel platen med ny vaskarill. Stakkars den på 20 som forviller seg hit i kveld. Det står en kar og tvister så skjort og flagget vifter. Med skive prolaps som en plate skifter. Og prøver fortvil og tvister seg ned i brun. Og der har han tvistet på seg hekseskudd. Og kona hans har brukket opp lår halsbrudd. Og noen har skiftet plate. Breaking up is hard to do. Men bestemor og velva har litt for mye action. Men bestefar han velger I can get no satisfaction. Og damen hans roper ja, så du har krøm I mellomfelling av små. Det blir love me tender hvis det vil si det veie. One night with you, men helst uten blei. Og Henry Parkinson står og synger whole lot of shaking going on. Og danser lumbago boogie, lumbago boogie. I båtform med muggi, båtform med muggi. God gammel raga du vil for gammel ruller. Spill I gamle platten med ny maskarille. Stakkars den på 20 som forviller seg hit I kveld. Lumbago boogie, lumbago boogie. I båtform med muggi, båtform med muggi. Hun har råd I knuter som en persisk teppe. Han har svømmet knapp på veranda leppe. Han holder på streppe, men det blir en løpe I kveld. Har Roger, har Ola fått Odals Campari. Neser blod og selters, men der kommer Kari. Og da blir det fart, for hun ikke tapt bak en mann. Det blir skalling og beintrukk og krøkka I nakken. Det svartner på rågeren, det deiseren I bakken. Det hun kommer sin stav, men det glemmer nok aldri han. Kari står og prøver å få liv inn Ola. Men bommen har den mista I sin femte rom og cola. Og I ostetuppa ligger en tupé full av bryl. Så blir det all sugar og great balls of fire. Skjelven I knea står og sveier. Og resten av festen drukner I stillhet. Vi danser lumbago boogie, lumbago boogie. I båtform med muggi, båtform med muggi. Før var det hjembrent, men nå det fransk kvartell. Vi ropte lumbago boogie, lumbago boogie. I båtform med muggi, båtform med muggi. God gammel lagda med bif og kalde briller. Spill det gamle platt med ny vaskariller. Stakkars den på 20 som forviller seg hit I kveld. Stakkars den på 20 som forviller seg hit I kveld. Nå må ikke rote oss helt bort, det ikke meg. Ler du av meg? Nei. Tulling. Altså, skjønner, dette ikke noe Øystein Sundershow. Det Yngvar Numme som 50 år, ikke sant? Ja. Og Yngvar, skjønner, du har så mange kolleger. Og du har noen som nå på turné oppe I Bodø. Jeg tenker på Hege Skøyen og Øyvind Blunk. Og de på direkte kamera fra Bodø. Dette noe som jeg har koblet, da, vet du.
Skjønner du? Jeg har jo noen ledninger og bananstikker og greier altså. Så hvis du nå ser på skjermen der borte. Hege! Ja, hallo. Hei. Hva er Hege da, men? Nei, ja, ja. Da er vi i Bodø, det vet du sikkert. For det er egentlig mye på grunn av deg at vi er her og holder på. Fortsatt. Vi vil fryktelig gjerne få lov til å gratulere deg med den virkelig store dagen. Og håper du får det fint. Du har havnet utligere nå, sier jeg. Gratulerer med dagen, Ingmar. Hadde alle 50-åringer vært så barnslig som deg, så hadde det vært håp for verdensfreden. Så nå må du kose deg på bursdagen din, og så må du ikke tenke på Øyvind og meg. Ikke skrive nye tekster, for vi vil ha ferie. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. Gratulerer, kjære Ingmar. Gratulerer med dagen. Ja, du har jo ikke bare en finger med i den forestillingen. Du har jo et par hender med... Alf, der, ja. Alf, ro deg ned litt, Anders. For nå jeg tenkte jeg skulle ta over litt av det showet her. Ja, du har jo gjort det, så det bare fortsett. Ja, ja. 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 Ja, en eller annen må jo trå til å få redda i land. Få redda i land, det greiene her, sånn. Du, noe helt annet. Det står en svenske ute i resepsjonen her, og han påstår at han kjenner Ingvar. Hva skal vi gjøre med han? Han står med svær pakke nå. Du kan ikke begynne å slippe inn folk her. Han har pakket. Det tikker forferdelig det med esken hans. Det var sikkert det bombe. Neida. Ja, men han står og maser. Jeg orker ikke å stå krangle med meg. Skal jeg hente den eller med? Ja, la han få autografen, altså, så går det igjen. Ja. Inga, bare skriv i hilsen. Ja, ja. Hilsen Tor Erik, og så sender vi ut igjen. Hva heter han? Du! Kjøta, bror! Kom her. Litt den veien der. Hva kommer du? Hva kommer du? Ja! God dag, god dag. Ja, vi ville så gärna på fabriken ge någon liten present till dig, Yngvar. Och det är ursäkta så står jag och berättar det här för den norska nationen. Alltså, det har varit väldiga problem att ställa om produktionen. Vi sysslar huvudsakligen med damkonfektion som bekant. Och sen har vi dessutom haft väldigt mycket folk som har sprungit här med kameror hela tiden. Känner du inte till kanske? De håller på att filma vårt liv på fabriken. Ska bli en dokumentär som ska gå på kino sen någon gång i annan där julen, vad det är. Men nu har vi lyckats få fram en modell här. Den här modellen, var har vi den? Där har vi den här. Den här hoppas vi väldigt mycket på. Det är lite modell som har sett för något äldre herrar. Den må prövas. Vi kallar, ett ögonblick, den ska strax prövas. Ja, den kallas för höstlöv, förstår du. Autumn leaves för herrar som försöker att vara lite yngre än de i själva verket är, ja. Det är klippt utav Tommy, vår klippare. Tyvärr så fick han tag i fel tyg. Det är det som gör till våra dammorgonrockar i vanliga fall. Men det, han gjorde vad han kunde, men Pia tyckte att det gjorde ingenting, för färgen ställde så bra med din höga ansiktskulör, tyckte hon, ja. Fodret i den här kavajen svarar Kari för, och som ni ser så fattas det naturligtvis därför. För det fick vi ta bort eftersom det var för mycket kaffefläckar och sminkfläckar och sådant. Och det var lite tråkigt eftersom det var ett väldigt vackert foder. Det var randigt, det var Margit som hade valt det. Margit hade valt det, var randigt, smakfullt randigt i blått och gult var det. Ja, väldigt diskret och trevligt. Men den här kavajen skulle jag gärna vilja prova på dig nu. Och se om den passar möjligtvis. Så där, ja. Det är mycket instrument här och mikrofon och sådant. Men jag tror att det här kan bli något. Frilsons Fashions nya. Så där, ja, här har vi alltså höstlöv. Höstlöv. Åh, titta för dem, mina damer här! Åh, ett ögonblick! Åh, underbart! Tysta! Alltså, jag blir, nej men gud, så härligt. Jag blir helt lyrisk, förstår ni? Ett ögonblick. Du är som en blomst på en sommaräng. Du är som en valsmelodi av Chopin. Du är Fredrikssons första Herman i Käng. Du är en underbar, välgräddad jättemarängs. Grattis! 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 Tack ska du ha! Vi har ett litet sätt till den där också. Ja, bra. Sätta ner igen, Ingvar. Ja, ta på höjtidsjacka. Fordi, kjære Yngvar, opp med Norge er
i vesentlig grad også opp med humøret. Og der har du bidratt gjennom 35 år sammen med Visit Tunes. Og det selvfølgelig gruppa som ryggraden din. De dine nærmeste. Og de kommer her nå for å gratulere deg med 50-årsdagen. Disse og damene! Se pode.